Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars! I dag så tenkte jeg skulle snakke om spilltatoveringer. Eller gamingtatoveringer, jeg vet ikke helt. Jeg bare plutselig kom på for at jeg manglet et tema til en video jeg skulle spille inn i dag. Og så satt jeg der og tenkte, og jeg hadde liste med ting, men det var ingenting som liksom bare fanget meg. Men så kom jeg til å tenke på, kanskje jeg skal ta med en tatuering etter hvert? Hva om jeg skulle ha tatt en spilltatuering? Hva ville det ha vært? Og da begynte jeg å tenke, ah ja, kanskje jeg kan bruke den ideen til en video, hvem vet. Så her setter jeg da. Og jeg vet ikke, den første ideen min var jo Minecraft, selvfølgelig. Fordi at Minecraft har jo vært et veldig viktig spill for meg, som jeg har snakket om tidligere. Men så var det liksom, hva i Minecraft kunne jeg eventuelt ha tatovert? Min første tanke var jo meg selv, tenkte jeg å si. Min egen karakter i Minecraft. Skinnet mitt, rett og slett. Bare litt sånn stilisert, tenkte jeg å si. Hva er det på norsk? Stylized på engelsk. Men så begynner jeg å tenke, kanskje det er litt sånn her egocentrisk. Ha meg selv tatovert på meg selv, eller sånn. Så vet ikke, kanskje en type dyr i Minecraft? En Minecraft-ku? Kan ha Nietzsche på skuldra mi eller noe sånt her? Minecraft-ku? Jeg vet ikke, jeg tror kanskje ikke at Minecraft-tatueringer har vært noe, fordi at enten må man liksom gjøre det litt sånn stylized, og da forsvinner liksom en del av skjermen, men hvis du bare tegner en Minecraft-ku liksom på skuldra di, så jeg tror det blir seende litt rart ut, for å være helt ærlig. Jeg vet ikke helt. Og så begynte jeg å tenke på Don't Starve, selvfølgelig. Jeg har en hel hylle med Don't Starve-ting. Så da kanskje Chester, for eksempel. Han er jo supersøt. Men så er det liksom det, vil jeg virkelig ha en brun dot med rosa tunge og horn på skuldra mi, eller hva som helst resten av livet. Jeg vet ikke, altså Chester er søt, men kanskje ikke søt nok til at jeg vil ha den på kroppen resten av livet. Beefaloene, de er jo veldig søte. De er det. Men jeg vet ikke, igjen så er den litt sånn her, det kanskje blir litt rart. Når jeg setter det som et gammelt skrukk-troll på en eller annen eldre bolig, og får noen på besøk, og så spør de, hva er tingen du egentlig har på armen? Og så setter jeg der og bare, åh, jeg setter og strikker veldig mye. Åh, det er en beefalo fra Don't Starve som jeg spilt når jeg var ung i 1842. Jeg vet ikke helt. Det er liksom det at det har vært kult å ha noe spillrelatert som en tatuering en eller annen gang. Men så er det liksom det at det kan ikke bare være noe som jeg like nå, liksom. Det må være noe som blir å henge med resten av livet. Og så tenk litt på Sims, for eksempel. Jeg er jo veldig glad i. Jeg har jo gamle Sims-spill oppe i hylla mi. Vises ikke så godt, for det er litt mørkt bak meg. Men skal jeg kanskje ta dem fram? Jeg tror i alle fall jeg har dem. Jo da, jeg hadde en hel haug spill. Skal vi se. Jeg har vent, det her er Sims 3. Her er Sims 1. En sånn double deluxe pakke, jeg tror det er. Skal vi se. Det er vanlig Sims, og så er det Sims Living It Up, og så Sims House Party, Sims Creator, og bonus double deluxe content. Nye afrikanske og asiatiske temaene. At dekorere dine simmers hemme. Jeg hadde på svensk, av en eller annen grunn. Så er det selvfølgelig Sims 3. Og med kjære dyr. Resten av de Sims 3-pakkene har jeg i digital versjon. Og så har jeg The Sims Medieval, som jeg enda ikke har prøvd, faktisk. Det burde jeg gjøre. Kanskje jeg skal streame den dag. Vi får se. Men, så er det liksom, jeg vil ikke ha en sim på kroppen resten av livet.
jeg vil ikke liksom lage meg en karakter og bare... Ja, nei. Jeg vil ikke ha han liksom tatovert. Jeg vil ikke ha liksom hun blonde dama der tatovert på skuldra mi, eller noe sånt. Kanskje den grønne diamanten? Men det liksom... Igjen, har jeg virkelig lyst til å ha en logo som ikke bare har med Sims å gjøre, men også med EA å gjøre? Jeg er ikke så stor fan av EA, og jeg synes Sims har blitt en litt sånn her melkeku. Det er veldig mange ekstra pakker til Sims 4, og for så vidt Sims 3, og så... Jeg vet ikke. Jeg klarer liksom ikke helt å bestemme meg, og så er det logiske. Har jo vært for eksempel en kontroller, men tingen er at jeg spiller ikke med kontroller, jeg spiller med datamus og tastatur. Skal jeg liksom tatuere tastatur på meg? Det tror jeg har vært rart. Jeg vet ikke. Liksom, det har vært kult. Jeg tror kanskje hvis jeg skulle ha valgt noe, hvis noen har puttet en pistol mot hodet mitt og sagt, Hilde, nå skal du få deg en tatuering med noe gaming-tema. Hva blir det? Da har det nok blitt noe fra Don't Starve. Fordi at magen min rumler. Men jeg liker veldig godt artstyle, altså kunststilen. Og jeg liker stilen på karakterene og selve spillet og skapningene og sånn. Og jeg vet ikke, jeg tror det har vært noe i den duren, noe som har vært Don't Starve inspirert. Men jeg vet ikke. Jeg føler at tatuering er en såpass permanent ting at det er noe man må tenke mer på. Så jeg vet ikke, hva tenker dere om det her? Har dere noe ønske om gaming-tatueringer til dere selv da? Ikke til meg, dere får ikke bestemme så mye over meg. Men hva har du lyst til å tatuere? På skuldra di, eller jeg vet ikke, nakken din, eller bak øret, eller hvor som helst. Kanskje ikke panna, det er ikke så lurt. Men ja, jeg vil gjerne høre hva dere tenker om saken. Takk for at dere så på, og husk å se på resten av Vlogmars-videoene. Ikke bare mine, men de andre sine også. Og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!